Det handler om å oppleve og å dele Guds kraft. Guds kraft er ikke kjedelig. Jeg har sett at dette er aktuelt i dag. Det er ikke noe som forsvant for 2000 år siden, eller ikke aktuelt. Det er aktuelt. Det som Jesus sier er sånn, det er aktuelt den dag i dag. Han sa ikke disse tingene bare for de første kristne, men han sa det fordi det er noe som gjelder den dag i dag. Og jeg lever i det, jeg har sett det, jeg vet at det er virkelig, jeg vet at det er ikke noe som vi på en måte bare sier fordi vi håper på at det er slik. Jeg håper ikke på at Bibelen er slik. Jeg leser ikke den Bibelen nå, ja, det står jo det, men det står jo at vi skal legge på hendene på de syke og de skal bli friske, men jeg får jo håpe på at det kanskje er slik. Vi gjør ikke det. Hei og velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og i dag så skal jeg fortsette på en serie. Og jeg er egentlig midt inne i en del. Den andre delen av denne serien er egentlig midt inne i. Så dette blir en tredjedel av denne undervisningen. Og jeg har allerede tatt den opp, så dette er bare en liten intro til denne undervisningen. Og som sagt så er jeg midt inne i undervisningen, så får med deg også forrige del av denne undervisningen for å få en helhet i det jeg sier. Men i dag så skal jeg ta for meg de to skriftstedene som jeg har nevnt to ganger allerede at jeg skal snakke om. Og denne undervisningen i dag er inspirerende. Den er veldig inspirerende, vil jeg si. Så få med deg det jeg skal si i dag, og den er på ca. 20-25 minutter, det jeg skal si her sånn nå i dag. Så få med deg denne undervisningen også i dag, og om du ikke skulle fått med deg første to delene, så gjør ikke det så mye heller. Men jeg vil anbefale deg til å gå tilbake og lytte til også de to første delene, for jeg sier en del ting som er viktig der. Så vi skal snart sette i gang med resten av denne undervisningen, og siste del av denne undervisningen. Men før det så la meg bare minne om at du kan finne mer undervisning på bibelundervisning.com, og du kan laste ned podcast. Jeg har podcast som jeg legger ut hver uke på Apple Podcast og på Spotify, og du kan også finne meg på Google Podcast. Og finn også, hvis du ønsker nyhetsbrev eller ønsker å finne ut mer om hva jeg står i og hva den tjenesten går ut på, så gå igjen til mine sider på bibelundervisning.com og finn mer ut der. Jeg har også en annen side som heter nettbibelskolen.com, som har lagt opp litt mer som en nettbibelskole, så gå gjerne til nettbibelskolen.com og finn ut mer også der. Og få mer undervisning, få mer inspirerende undervisning. Hensikt med undervisningen min er at den skal være inspirerende for deg og være til en hjelp for deg, gjøre så at du vokser, og at du vokser i din kjennskap til Gud og vokser i ditt kristenliv. Ok, men vi setter i gang her med resten av denne undervisningen om at er misjon viktig? Og er det noe som vi må gjøre? Er det en plikt som vi må gjøre? Er det noe som vi trenger å gjøre i dag? Eller er det noe som egentlig vi ikke trenger å gjøre lenger? Har Gud på en måte frelst verden, så at vi ikke trenger å gå ut og evangelisere, eller noe sånt nå? Og det tar jeg opp i denne undervisningen, og jeg gir egentlig et ganske konkret svar på at misjon er viktig, og det å fortelle de gode nyhetene er veldig viktig. Det snakker jeg om i denne undervisningen, spesielt i denne undervisningen her i dag. Ok, så dette var en liten intro, så nå setter vi i gang med resten av denne undervisningen og del 3 av denne undervisningen. Men la oss se på noen disse kjente skriftstedene. Som blir kalt misjonsbefalingen, og det står ikke misjonsbefalingen, bortsett fra i overskriften, og det er noe som bibelselskapene har på en måte satt inn der. Så det står ikke misjonsbefalingen, egentlig. Men det er likevel det vi kaller for misjonsbefalingen, så la oss lese det i Matteus. Og la oss faktisk begynne fra vers 17. Da står det at da de så ham, tilba de ham, men noen tvilte. Og Jesus sto frem og talte til dem og sa, «Meg er gitt all makt i himmel og på jord. Gå derfor ut og gjør for alle folkeslag til disipler, i det dere døper dem til Faderen, Sønnen og den Hellige Ånds navn, og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inntil tidsalderenes ende. Amen.» Først av alt, hvorfor sa Jesus dette her? Hvorfor sa Jesus misjonsbefalingen? Hvorfor sa han dette her? Hvorfor sa han gå ut? I vers 19, gå derfor ut. Jo, han sa, noen tvilte.
Så vi trenger å gå ut og fortelle, for det noen tviler. Det noen som ikke har hørt. Det noen som ikke har forstått det helt ennå. Derfor så ga han oss denne befalingen. Gå og fortelle. Fortelle, for det en del som tviler her ute som ikke vet. Så gå og fortell om de gode nyhetene. Ikke hold det for deg selv. Men gå og fortell det, for det en del som tviler her ute. Og som sagt, det en grunn til at Jesus sa dette her var fordi noen tvilte. Vi trenger folk til å vite om hvem Jesus er. Og en av de tingene som også legger merke til her nå, det står ikke at jeg befaler dere gå ut, det står faktisk ikke det. Men det er en oppfordring, og Gud ønsket at Jesus ønsket at disiplene skulle gå ut og fortelle de gode nyhetene. Det var selvfølgelig noe hans ønske, det var hans siste ønske på en måte, før han dro opp til himmelen, så sa han dette til disiplene sine. At gå og fortell det som dere har sett og hørt. Gå og fortell det til de andre, for det en del som tviler. Det en del som ikke har hørt, det en del som ikke har sett hvem jeg er. Så fortell det. Fortell dem. Og ikke bare fortell dem. Og legg merke til hva befalingen egentlig er. Vi kaller det for misjonsbefalingen. Men befalingen er faktisk ikke lagt på dette her med gå ut. Det en oppfordring, som sagt, om å gå ut. Men det er ikke på en måte der befalingen ligger. Legg merke til hva det står her. Gå derfor ut og gjør alle folkeslag til disiplene de dere døper dem i Faderens, Sønnen og Den hellige ånds navn, og lærer dem å holde alt det jeg har befalt dere. Lærer å holde alt det jeg har befalt dere. Så befalingen går egentlig ut på dette her, om å lære, om å disippelgjøre egentlig. Lære å holde alt det jeg har befalt dere. Og hva var det Jesus befalte? Hva var det Jesus underviste? Hva var hans lære? Hva var det han underviste? Og det litt viktig å få med seg også. Hva var det egentlig Jesus underviste? Og vi må se på Jesus undervisning. Og selv Jesus undervisning er det en del som misforstår. For eksempel bergprekenen er en del som misforstår. Og jeg har ikke tid til å gå der i dag. Men Jesus sa ikke dette her for at du skulle prøve å holde den. Men han sa det fordi det var umulig å holde den. Så det er et poeng i bergprekenen. Men jeg skal ikke gå i der. Men for eksempel, se Johannes 14-17. I kapittel 14-17. Og du vet at de viktigste tingene som du ønsker å fortelle om, det er noe som du på en måte forteller før du skal dø, og før du på en måte, ja, noe skal skje på en måte, noe som er veldig viktig skal skje. Og dette var dagen før Jesus ble korsfestet. Og dette er ved det siste måltidet, vi kaller det, på skjærtorsdagen. Og Jesus underviser sine disipler en del viktige ting. Og studer fra Johannes 14-17 egentlig, til og med der Jesus ber. I kapittel 17 også er veldig viktig å få med seg. Men dersom så snakker han om å elske hverandre slik som jeg har elsket dere, et nytt bud gir jeg dere, sier han der. Og det gamle budet var at du må elske Gud. Men det nye budet som han snakker om var at jeg har elsket dere. Derfor gå ut og elsk andre. Slik som jeg elsket dere, gå og elsk hverandre. Og selvfølgelig også det vil føre til at du elsker tilbake. Jeg elsker Gud tilbake også. Men det var det nye budet han ga til disiplene. Elsk hverandre. Elsk hverandre. Enhet var en del av det, kanskje en av de viktigste tingene Jesus snakket om. Og det er dessverre, når jeg ser på kristne rundt omkring, så er det noe av det som kanskje vi har feilet mest på, er å fortelle om enhet. Og ikke bare fortelle, men være enhet. Og få mennesker til å være i ett enhet. Det var en av de tingene Jesus ba for oss. Ba for disiplene og de som kommer etter ham. At de må være ett. Enhet. Elske hverandre. Det var en av de tingene som han befalte oss om å gjøre. Om oss egentlig. At vi må lære dette her. Befalingen ligger ikke så mye i det at vi må gå ut og fortelle, men befalingen går ut på at vi må lære. Vi må disippelgjøre. Rett og slett. Disippelgjøring. Disippelgjøring er utrolig viktig. Det å fortelle evangeliet er forholdsvis enkelt, egentlig.
Det går ut og forteller om evangeliet også, og til og med mange, mange ganger å få mennesker frelst, ikke så vanskelig. Og etter jeg har vært misjonær i 20 år, så kan jeg si det. At å få mennesker frelst ikke alltid så veldig vanskelig. Jeg har sett det mange steder. Hvis det i Norge, så kan vi kanskje har det med mindsetet som vi har i Norge, så tenker du at det kan ikke helt stemme. Men hvis du går litt rundt omkring i verden, så vil du finne ut at det er mange som ønsker å bli kristne. Selv her ute jeg jobber i Nord-Thailand, så er det mange som ønsker å si at ja, de ønsker en kristen å bli kristen. Men de ønsker litt buddhisme og litt andre ting i tillegg også, men det er mange ganger. De ønsker ikke å gi avkall på, for mye av sin egen religion, den religion som de har hatt. Og det kan skape en del problemer. Fordi de legger seg under loven på mange måter. Jeg har ikke til å gå der i dag og snakke om det, men mange som legger seg, ikke sant, de drar med seg ting fra buddhismen også. Og de drar med seg religion og religiøsitet og loviskhet faktisk inn med seg. Men det er en annen undervisning, og det er en annen sak. Men det er egentlig ikke så vanskelig å få mennesker frelst, egentlig. Be denne bønnen etter meg. Ikke sant? Jeg har vært med på mange sånne, hva heter det for noe? Du kan kalle det crusades, eller du kan også kalle det på en måte sånn, jeg har vært med på masse sånne, her ute som jeg jobber i Nord-Thailand, her har vi julefester og litt forskjellig, og det kommer masse folk på disse festene, og vi kan alltid få folk til å be en bønn. Be en frelsesbønn, det er ganske enkelt egentlig. Det er mange som gjør det. Det er mange som ikke vet hva de egentlig gjør, men helt hva det går ut på. Men å få mennesker til å be en frelsesbønn og få på en måte en stjerne i boka, på en måte, eller få på en måte skrevet ned at så mange ble frelst og kristne og så videre, det er egentlig ikke så vanskelig. Jeg har vært med på det ganske mye opp igjennom årene. Jeg har sett at jeg kunne sikkert ha talt opp hundrevis, bokstavlig talt, gjennom de årene som jeg har vært misjonær, så kunne jeg ha talt opp hundrevis, som har rakt opp hånda, og kanskje de samme har rakt opp hånda 2 år, 3 år på rad også. Og hvis det teller opp på denne måten, så kunne jeg talt hundrevis. Men det som er utfordringen, er å gjøre disipler. Det er der faktisk utfordringen ligger. Og det er der befalingen egentlig ligger. Er å lære andre. Lære dem det. Lære om Gud, hvem Gud er, hvem han virkelig er. Om hans kjærlighet, om å elske hverandre. Om det som Jesus underviste de første de disiplene før han gikk til himmelen, de tingene der. Om å elske hverandre. Om tilgivelse, om forsoning. Og om at Gud ikke kaller oss lenger tjenere, men kaller oss venner. Vi kan være venner med ham. Og også dette her at det vil bli motstand for evangeliet. Når du ønsker å fortelle om evangeliet, så vil du møte motstand. Og han snakker om også at i denne verden så vil det være trengsler, og vi vil oppleve vanskeligheter, men husk at jeg har overvunnet verden. Jeg har overvunnet den onde. Jeg har overvunnet verden. Så det er noe av det som Gud har befalt oss om å lære. Befalingen går mer ut på å lære det som Jesus har undervist oss. Det han har sagt til oss. Det er det befalingen mer går ut på. Og den største utfordringen er disippelgjøring. Det kan jeg virkelig, virkelig skrive under på. Det er en veldig utfordrende del. Ja, det å være misjonær, eller på fulltidstjeneste, eller også i en menighet også. Tenk ikke bare på fulltidstjeneste for å gjøre disippeltrening. Du kan gjøre det på kveldene. Du kan gjøre det som venner, ikke sant? Men det er utfordringen. Utfordringen er disippelgjøring. Spesielt ute i verden. I Norge så er vi oppvokst med en kristen kultur, og det er lettere å disippelgjøre i Norge, fordi vi har en kristen arv og en kristen kultur. Men kom her ute som jeg jobber i Nord-Thailand, og som har en veldig animistisk og en buddhistisk kultur, og en kultisk bakgrunn, og det er oppvokst med det, og det tar mye, mye lengre tid til at de forstår dette med evangeliet, forstår hvem Gud er, og forstår evangeliet på en god måte. Det tar mye lengre tid. Og disippelgjøret her ute tar mye, mye lengre tid. Og det er kanskje mange andre steder i verden også som det er tilfelle.
og vi trenger å reprogrammere veldig mye. Og selv i land som det er religion på en måte, selv i katolske land egentlig vil jeg si, så trenger vi å reprogrammere mye. Fordi vi lever ofte der under loven. Og ikke under nåden, vi ser ikke helt nåden. Og vi gjør ting utifra fra loven og ikke under nåden. Og det også en av de, kan si det Paulus underviser oss ganske mye om, at dette her, at vi her ikke under loven, men under nåden. Og det en veldig viktig ting som vi trenger å undervise. At vi ikke under loven, men under nåden. Og hva det vil si. Det derfor jeg har i løpet av det siste, ja, dette året her, sånn vil jeg vie til dette her. Jeg snakker om loven og nåden fra forskjellige vinkler. Ja, ta opp forskjellige temaer og vinkle det inn mot nåden. Helt til slutt. La oss også lese Markus. Der står at det Markus 16, 15-18. Han sa til dem, gå ut i all verden og forkynne evangeliet for hele skapningen. Den som tror og blir døpt skal bli frelst. Men den som ikke tror skal bli fordømt. Og disse tegn skal følge dem som tror. I mitt navn skal de drive ut dæmoner, de skal tale med nye tunger, de skal ta opp slanger, og hvis de drikker noe dødelig, så skal de ikke skade dem. De skal legge hendene på det syke, og de skal bli friske. Og jeg ønsker å spørre dette her også. Høres dette her veldig kjedelig ut? Mange som tenker på misjon og misjonsbefalingen og så videre, sånn noe kjedelig, egentlig. Men dette kjedelig? Jeg har erfart og sett at det ikke det. Jeg vet at det ikke det. Dette ikke kjedelig. Jeg har vært mer rent fysisk, jeg har sett en del av de tingene her sånn. At jeg vil legge henne på det syke, og de skal bli friske, har jeg sett. Og jeg har drukket ting som har vært ganske, ja, som har vært ganske skadelig egentlig, men som ikke har skadet meg. Jeg har ikke tatt opp slanger enda, men jeg har sett en del slanger her ute. Jeg jobber i Nord-Thailand. Og jeg har sett en drivet dæmoner, har jeg sett. Veldig konkret. Taler med nye tunger, opplever jeg. Og jeg har tro på tungetallet, og jeg bruker tungetallet ganske mye. Og jeg har sett at andre mennesker har opplevd det også. Så, men disse tingene ikke kjedelige heller. Det handler om å oppleve og dele Guds kraft. Og Guds kraft ikke kjedelig. Jeg har sett at dette er aktuelt i dag. Det er ikke noe som forsvant for 2000 år siden, eller ikke aktuelt. Det aktuelt. Det som Jesus sier sånn, det aktuelt den dag i dag. Det ikke bare aktuelt når disiplene startet på en måte, menigheten. Dette var noe Jesus sa like før han dro opp til himmelen, like før han forlot oss fysisk på denne jorden. Og før han sendte den hellige ånd til oss, med kraft, så sa han disse tingene. Han sa ikke disse tingene bare for de første kristne, men han sa det fordi det noe som gjelder den dag i dag. Og jeg lever i det, jeg har sett det, jeg vet at det virkelig, jeg vet at det ikke noe som vi på en måte bare sier fordi vi håper på at det slik. Jeg håper ikke på at Bibelen slik. Jeg leser ikke den Bibelen, og ja, det står jo det, men det står at vi skal legge på hendene på det syke, og det skal bli friske, men jeg får jo håpe på at det kanskje slik. Vi gjør ikke det. Vi gjør det. Og jeg har sett det. Vi har sett det gang etter gang. At mennesker har blitt friske. Og det er ikke bare noen sånne kvasi-greier som vi gjør på en måte, men jeg har sett det. Konkret. Mennesker med fysiske sykdommer, mennesker med psykiske sykdommer, og så videre. Jeg har sett det. Jeg har sett det i flere tilfeller. Og opp igjennom årene så har jeg sett det mange. Okay. Jeg har på en måte ikke kunnet sikkert skrevet det ned, jeg har ikke skrevet det ned her nå. Men jeg selv et eksempel om at Guds kraft fungerer den dag i dag. Jeg hadde allergier i 10 år, som ingen leger fant ut av. Og i dag så spiser jeg alt. Gud ga meg løsningen, og Gud ga meg helbredelse. Og jeg vet at det var Gud. Han ledet meg ut i helbredelsen. Noen ganger så leder han oss. Noen ganger så skjer det instant, men noen ganger så leder han oss også. Og Gud har ledet meg. Han har ledet meg mange ganger. Han har ledet meg ut i frihet.
Og jeg har sett at han har gjort det med andre mennesker. Det kraft I evangeliet. Denne boka levende. Vi har kalt den noen ganger, eller det står vel på noen år siden, så står det en levende bok. Og det en levende bok. Det en bok med kraft. Hvis du tror de ord som står her I denne boka, så det kraft. Det kraft for hver den som tror. Det kraft til frelse. Og frelse betyr ikke bare et evig liv og så videre, men det også betyr helbredelse, det betyr utfrielse, det betyr flere ting. Ordet frelse betyr ganske mye. Hvis du studerer ordet frelse, so-so, så vil det kunne at det betyr mange ting. Og det liv, det kraft I denne boka. Og det ønsker jeg å oppmuntre deg med til slutt. Det kraft. Ikke la deg lure. Da tror noe annet. Det kraft. Det ikke noe som bare forsvant. Dette virkelig. Jeg har tro på det. Jeg vet at det virkelig. Jeg vet at det reelt. Jeg vet at det det. Og det ingen som kan stjele den troen ifra meg. Jeg har opplevd så mye med Gud. At det ingen som kan stjele det fra meg lenger. Jeg har hatt mange spørsmål opp igjennom årene. Selv med Gud, selv med kristenlivet mitt. Selv med mange forskjellige ting. Kanskje spesielt med andre kristne også. Jeg har hatt mange spørsmål opp igjennom. Men en ting vet jeg. Gud eksisterer. Jeg vet at jeg på vei til himmelen. Jeg vet at jeg en dag skal møte ham. Jeg vet at når jeg dør, så det ikke slutt. Jeg vet at jeg skal møte min skaper. Jeg vet at jeg skal møte han som har elsket meg først. Jeg vet at jeg skal gjøre det. Og det håper jeg du også vet. Og jeg ønsker å oppmuntre deg I hvert fall. At hvis du ikke vet det, så kan du få vite det. Så kan du også få en sterk tro på at det finnes en Gud som med deg, som elsker deg. Kanskje på tross av dine omstendigheter og erfaringer, så han der. Gud der. Han ikke langt borte. Og husk at her, hvis du ønsker å støtte oss, bruk et kontonummer som du finner på skjermen her, eller bruk VIPS på 990-354. VIPS 990-354. Og vi trenger støtte til både det vi gjør, vi som familie trenger støtte men også til å dele de gode nyhetene, både på nettet og her ute som vi jobber i Nord-Thailand så føler jeg gjerne fri til å støtte oss hvis du skulle ønske å gjøre det og ok, det det jeg hadde for deg I dag, Gud velsigne deg og husk også å følge med meg på bibelundervisning.com og få mer informasjon på bibelundervisning.com og følg oss med oss og abonner gjerne på vår nyhetsbrev Finn mer informasjon på bibelundervisning.com hvordan du kan abonnere på nyhetsbrev og få nytt ifra oss. Høre nytt ifra oss her ute I Nord-Thailand. Så gjør gjerne det. Ok, Gud velsigne deg. Hi, my name is Tore Johannesen and I'm a missionary in Northern Thailand. And I'm a missionary here with my wife and also with my family, with my children. And we are working in Northern Thailand and reaching out to people groups that are coming from Myanmar. And especially the Shan people. We're also reaching out to other people groups, but mainly the Shan people from Myanmar. And in this ministry that I'm a part of leading, we are doing church planting, and we are going around telling the good news, but we also do help people with physical needs also, and we're praying for people, and we also have a children ministry and youth ministry. So every weekend we have a school where we teach the children about God and also in English and so on. And one thing you can be a part of is to pray for us and remember to pray for us. And our prayer subject is basically we have a lot of new Christians. Lately we have seen many people have received Jesus one by one. One has experienced God and become a Christian and then he's telling to his friends or his family and they become Christian and then they tell again. And that we have seen in the last actually few months. We have seen that happen in this ministry. So I really want you to help us, to stand with us, to pray for these new Christians and this fire that has started in our ministry, that it will continue. We want to start a church, we want to build a church. So pray for us in this area. And also pray for the children that we are reaching out to. We can reach out to about 30 to 40 children every weekend. So please pray for us when it comes to that. And pray for everything also with people that we need and money that we need also. Also, that's some prayer points that you can pray for. So pray with us. God bless you.